Ærede president, verden mer urolig og usikker enn på flere tiår. Neste års statsbudsjett diskuteres derfor med et alvorlig bakteppe. Putins brutale invasjonskrig i Ukraina sender millioner av mennesker på flukt, og de som igjen, de kjemper med livet som innsats for frihet, for uavhengighet og for demokrati. Dette skjer samtidig som verden akkurat har slått på strømmen, og aktiviteten har tatt seg opp igjen etter flere år med pandemi. Resultatet kjenner vi, det økte priser over hele linja, også her hjemme. Det stort press i norsk økonomi. De to viktigste grepene vi kan gjøre for å dempe det presset, det å bruke mindre oljepenger, og det å få flere mennesker i jobb. Jeg skal ikke bruke tid på å kritisere regjeringens brå og voldsomme skatteskjerpelser, som strider imot god norsk tradisjon, hvor gode utredninger, diskusjoner og brede forlik danner grunnlag for endringer i skattepolitikken. Men samtidig som Nav melder om at arbeidslivet har behov for 70 000 mennesker, så står 250 000 utenfor både utdanning og arbeid. Da synes jeg det urovekkende at regjeringen ikke bare gjør det dyrere å investere, dyrere å skape jobber og dyrere å ansette. De kutter også samtidig i tiltak for å hjelpe flere mennesker i jobb. Den aller viktigste inngangsbilletten til arbeidslivet, det et vitnemål eller et fagbrev i hånda. Nesten 600 000 voksne har ikke fullført videregående. 2 av 5 som ikke har fullført, står også utenfor arbeid. Samtidig vet vi at mange voksne har behov for å fylle på kompetansen sin for å nettopp stå lenger i den jobben de har, eller omskolere seg for å skifte beite. Det ingen tvil om at færre jobber også vil bli utlyst som ikke krever formell kompetanse. Det en utfordring på kort sikt og på lang sikt både for enkeltmennesker, for bedrifter og for bærekraften i velferdssamfunnet vårt. Da må vi både hjelpe flere elever til å fullføre videregående skole, og vi må gjøre det enklere for voksne å skaffe seg en utdanning eller få påfyll i den utdanningen de allerede har på plass. For Solberg-regjeringen så var utdanning og kompetanse et viktig svar på forrige krise, koronapandemien. Vi endret dagpengeregelverket slik at ledige og permitterte kunne bruke tid på utdanning. Den fleksibiliteten gjorde vi permanent. Vi brukte store penger på å få på plass korte og fleksible tilbud ved fagskoler, ved høyskoler og universitet, og vi ga fylkene penger til å gi voksne, ledige og permitterte videregående opplæring. Noen av de pengene ble brukt av for eksempel Åkrehamn videregående skole i Karmøy. Sammen med Nav så satte de i gang en pilot hvor ledige og permitterte kunne starte på videregående når som helst i skoleåret og få et tilpasset opplegg på veien til fagbrev. Og det finnes mange slike eksempler over hele landet. Vi kom altså ut på den andre enden med lav arbeidsledighet og med høy fart i økonomien. Det var på ingen måte gitt. Jeg skulle ønske at regjeringen brukte også denne krisen til å inkludere flere mennesker inn i arbeidslivet. I stedet så kutter de altså i arbeidsmarkedstiltak, de kutter i bransjeprogram, de prioriterer ikke VTA-plasser, og de gjør det vanskeligere for folk å få den første jobben eller å få en fot tilbake igjen i arbeidslivet ved å gjøre innleiereglene urimelig strenge. Det betyr noe hvem som styrer. I Høyres alternative budsjett så har vi prioritert 1000 nye tiltaksplasser for personer med nedsatt arbeidsevne. Det betyr lønnstilskudd eller arbeidsforberedende trening for de som står utenfor. Vi har prioritert 1000 flere VTA-plasser, som etter forliket med SV riktig nok bare 750 flere, enn det som blir realiteten neste år. VTA en populær og vellykket ordning, særlig for mange utviklingshemmede. Det lange ventelister, og dessverre vil det også være tilfellet neste år. En av de viktigste oppgavene fremover blir å spleise de ledige menneskene med de ledige jobbene. Det bidrar ikke dette budsjettet godt nok til, men Høyre har lagt inn forslag som ville gjort situasjonen langt enklere.